Du heter? Jeg heter Patrick Arnsen. Hvor gammel du? Jeg 17 år. Hva du da? Jeg heter Erik Arnsen, og jeg 40 år. Hvordan det å spille sammen med faderen? Jo, det fint det. Ja. Det ikke han som sendte går den gullpasningen hvor du ble avbløst i sted? Jo, det var det. Var det? Ja. Var det offside, eller var det ikke, ikke offside? Nei, det ikke offside. Jeg tror ikke heller det var. Nei, det hadde blitt en fin scoring. Ja, det hadde. Ja, neste gang. Ja.